Men Arne, rally for blinde, det høres jo ganske spesielt ut. Hvordan er det mulig? Det der er typisk sånn der blinde rasismespørsmål igjen. Hvorfor kan ikke vi blinde få lov til å suse rundt i 200 km i timen? Rally for blinde, hvordan er det foregår i praksis? Jeg kartleser. Ja, selvfølgelig. Og han er spesialtrent for å kjøre med blinde? Nei, han vet ikke at jeg er blind. Ja, jeg skal... Ja, da... A backseat check. Oi, jeg tror du må spyle frontruten. Ja, så visst må det være. Sånn ja, nå var den ren og fine. Ja, krystallklar. Ok, da kjører vi i gang. Ok. Sakte fremover. Sakte, saktere. Kjører jo sakte. Sånn, og litt høyere nå. Litt høyere, tror jeg. Høyere?